Velkommen til Vertisjon. Jeg har gjort litt oppdateringer som vi skal se på. Så vi bare klikker på Vertisjon her og gjør vinduet litt større her. Jeg kan begynne med for eksempel det at man nå kan se hvor kameraet er plassert. For eksempel hvis man nå tegner opp en figur der, så kan vi nå se hvor kameraet er plassert. Hvis vi, altså i det kameraet som viser det som er i 3D-vinduet her. Vi ser jo at kameraet står sånn omtrent vinkelrett på denne objektet her, som jeg tegner, men vi kan ikke se om at vi er på baksiden eller på forsiden av det. Så det kan være greit å kunne se det. Så den funksjonen slår man på. Den er ikke slått på som standard. Man velger den fra options her, og display kameraposisjon, and mouse clicker eye. Man får også vist retningen på den rayen, eller den strålen som blir generert når man klikker i 3D-vinduet. Prøv å select noe. Så nå klikker jeg select, og så face, og så 3D-vinduet. Så kan vi klikke på et triangel her, og da ser vi det er posisjon på kamera. Det er sånn, jeg har laget som en gule prikk da, her, og retninger som den strålen har inn for å finne trianglet som blir klikket på. Det har vist meg en sånn rød strek her da. Så det er altså den linja som går inn der som programmet da lager for å finne ut hvilket triangel man klikker på. Så jeg går ut fra posisjon til kamera, og så på det stedet man klikker. Hvis man klikker her, for eksempel, så blir strålen da gående opp sånn da. Og hvis jeg ikke roterer noe i 3D-vinduet, så vil kameraposisjonen stå på samme sted, uansett hvor jeg klikker den her. Og hvis jeg roterer objektet nå, så vil den kameraposisjonen da selvfølgelig forandre seg. Så hvis jeg nå roterer helt rundt sånn, så vil den komme på andre siden da. Men nå har jeg også gjort jeg lager en ny funksjon for å finne hvilket punkt som bør klikke på, for man kan jo også select vertex her i 3D-vinduet. Så nå har jeg gjort et nytt, jeg lager en ny metode. Jeg har gjort det på en sånn måte som gjør at det blir litt mer sikkert å finne de punktene som man ønsker å finne, eller å klikke på dem. Så det går ut på det at når jeg klikker nå, så vil den først finne det triangelet som blir klikket på. Man er altså avhengig av å klikke på et triangel eller et face da. Man kan ikke klikke utenfor, for da, uansett hvor nært man klikker et punkt da, så vil man ikke finne det punktene. På grunn av at man er avhengig av select eller å velge et triangel.
Og funksjonen virker da sånn at den finner ut punktet hvor musa klikker, og det punktet hvor på triangelet som musa klikker på. Så man ser da hvilket punkt i triangelet som nærmest det punktet som blir klikket på. Så her vil det jo bli det punktet der som nærmest det punktet man klikker på. Klikker jeg her, så vil det jo bli det punktet der da, som blir nærmest. Ok, det var vel om den nye metoden for å select vertex da. Hvis jeg zoomer inn her nå, så vil jo selvfølgelig kameraet komme nærmere. Så nå, hvis jeg zoomer inn, så vil den komme nærmere og nærmere. Den gule prikken der, den kommer nærmere og nærmere. Nå er kameraet nesten helt inne i overflata her. Ja. Sånn. Og hvis jeg nå nå ser man kameraposisjonen ligger nesten i samme plane som de trianglene her da. Så når vi ser det fra kanten sånn. Nå blir jo ikke tegningen her i disse vinduene her, den blir jo ikke posisjonen eller rotasjonen her i disse vinduene. Den forblir jo konstant uansett hvor mye jeg roterer i det tredje vinduet. Så hvis jeg for eksempel snur den her nå sånn at den snur likedan som den er snudd her i disse vinduene her, så vil det jo stemme når jeg klikker på hvis jeg velger noe face. Da ser man jo at når jeg klikker på det, så blir det som blir selektet. Men hvis jeg snur den, så hvis jeg klikker her nå til høyre her nå, så blir det jo til venstre som blir selektet der på grunn av at jeg har rotert der rundt her i 180 grader. Så det er ikke noe feil. Det er bare en naturlig følge at man roterer her i tredje vindu, mens det ikke blir rotert her i disse vinduene her. Men det spiller ingen rolle egentlig. Så nå har jeg også gjort en oppdatering i ekstraksjon av et objekt. Jeg kom over et tips om at man kan enkelt kalkulere om normalen på et face peker imot den som ser på det, eller ifra. Det er altså bare kryssprodukt imellom hvis man har for eksempel det er dot-produktet av kryssproduktet mellom V0 minus V1, V0 minus V2. Og det er altså de punktene. Et triangel, det er jo tre hjørner da, og de tre punkter da, og V0 det er altså det første punktet, og V1 er andre punktet, og V2 er det tredje punktet, så V0 minus V1
V0 minus V2. Kryssproduktet imellom det, og så blir det da tatt et dot-produkt imellom det, og så dir-vektoren. Og dir-vektoren, direksjonsvektoren, det er den retningen som kamera ser i. Og hvis dot-produktet og kryssproduktet imellom V0 minus V1, V0 minus V2, hvis det er mindre enn 0, så peker normalen ut til observatøren. Så da kan man enkelt beregne det. Og dermed så har jeg gjort en oppdatering som gjør at for uansett når man velger noe som skal ekstraktes, hvis jeg nå for eksempel sier jeg skal ekstrakte det der, så klikker jeg på det, og nå ser jeg jo, nå har jeg jo det, altså jeg er jo foran det, så det er i front av det der, peiset der da. Så dermed så kan jeg teste ut med den funksjonen der, og se om at det er normalen peker ut mot meg, eller den peker innover da. Og hvis den peker innover da, så bare snur det retningen på den direksjonen som den skal ekstraktes i. Så hvis den nå klikker på ekstrakt, klikk go, så kommer det ut til meg. Og hvis den nå snur objektet, og så klikker jeg på baksiden, eller klikker jeg go, så kommer det også ut til meg for det. Det er at denne funksjonen vil altså sjekke hva slags retning. Når jeg nå snudde den her, så vil normalen gå ifra meg, men den nye funksjonen, ekstraktfunksjonen, den vil da snu retningen på den normalen da. Så dermed så kan jeg, uansett hvordan jeg snur den over på det, så kan jeg bare bruke positive verdier på den lengden jeg skal ekstrakte. For den finner da ut, den gjør da en beregning for å finne ut av det. Så ok, det var jeg har også oppdatert en funksjon som for eksempel hvis vi ønsker å lage et objekt som ser ut som et bildekk eller noe sånt, så kan man for eksempel tegne opp profilen av dekket da. Først select new vertex, og så bare tegne en enkel profil. For eksempel sånn. Og så vil vi ha det symmetrisk på begge sider, så vi bare roterer de punktene 180 grader rundt y-aksen og point 0, 0, 0. Og vi roterer 180 grader. Og hukker for kopier de. Sånn. Og så selekter vi de. Selekt i rekkefølge sånn. Og roter rundt x nå. Point 0, 0, 0. Og make face. Hukker for make face. Og make between first og last. Og nå kan vi ikke rotere 180 grader, det blir for mye, så vi må gå ned til 30 grader da.
Og får vi 12 seksjoner rundt. Bare klikk. Sånn. Og nå har jeg gjort en ny oppdatering her som gjør at hvis du i den forrige videoen lager at når man kommer til slutten her, så der begynnelsen og slutten møtes, så vil man få et dobbelt sett med punkter der. Men nå har jeg oppdatert en funksjon her som gjør at remove multiple instances of vertices with same posisjon. Jeg har oppdatert den funksjonen litt sånn at den vil sjekke om punktene er veldig nært hverandre. Jeg har gjort det sånn at så hvis de er nærmere 0,001 enheter, så vil den slå sammen de punktene. Så det blir bare ett punkt. Så jeg kan bruke dem nå til å... Og der clean it up and remove it 8 vertices that were not in use. Så den fann nå altså 8 punkter, og jeg har jo jeg satt ut 4 punkter her, og så kopierte de over der, så jeg fikk 8, og 8 ganger 12. 8 ganger 12 er vel 96. Så man har altså ikke noe skjøte her nå imellom. De er forbundet med hverandre i et punkt. Så det kan også være greit. Og også oppdatert en funksjon som lager de facene på innsida her når dette hooker opp for make between first and last. Altså nå har jeg fått teksturene til å passe litt bedre. Ja. Så nå kan jeg teste ut det her med ekstraksjon. Uansett hvor jeg klikker her nå, så kan jeg bruke positive verdier på grunn av at den funksjonen vil sjekke hva slags retning normalen er i, og hvis den normalen peker innover i skjermen, så vil retningen bli snudd, som blir brukt til å kalkulere ekstraksjon. Så nå velger jeg et face der. Ja, må velge face. Velger det, og så klikk extract. Så får jeg det extractet i riktig retning, som jeg ønsker det. Sånn. Og klikker her, og kommer det også ut der. Og det der. Og det der ute. Så det gjør det litt mer enkelt da, å jobbe. For det er jo ganske innlysende at man ønsker jo sjelden å ekstrakt innover. Men hvis jeg skriver minus 20 nå, så går det innover da, allikevel. Så det kan være litt. Hvis vi nå går inn i dekket her, zoomer så at vi kommer inn i dekket, så ser vi at posisjonen på kamera, den gule prikken her, det er jo også på innsida her nå. Så kameraet er altså på innsida. Og det er jo derfor vi ser det som er på innsida da. For eksempel nå så er jeg jo faktisk på utsiden.
Sånn, det er på innsiden. Og det er på utsiden. Så ok, det var vel det jeg hadde å vise for denne gang. Okay, thank you for watching.